nå har de fått seg oppgave her. Man skal prøve å finne ut hvor lang tid det tar å kjøre i sløyfe. Ja. Stein, som er ansvarlig for hele opplegget her, han elsker fireball. Ja. Tror dere det? Ja, opp! Tror dere at det blir greit? Nei, det, altså, det, greit blir det. Ja, det finner vi å kjøre på. I og med at vi ikke får lov til å bruke Google Maps, så har jeg sniket litt på trippen, for jeg fylte bensin på Melderud i går. Og da nullet jeg trippen. Og det var ikke noen restriksjoner. Nei, det er riktig. Så det, der er 15,7 kilometer. Ja. Det er hele tiden fra start til vi er tilbake, inkludert alt. Tilbake hit. Ja, Når de har fått oppgaven, hva tror du om oppgaven? Ja, jeg tror det blir jättebra. Og så sier jeg at du ler. Se til, har du troa? Ja, jeg tror det. Vi skulle være tilbake klokka 4, var det ikke det? Klokka den jo nå... Nei, altså, men 3 timer går bra, det. Ja, det viser vi også. Ja. Det har vi kommet fram til. Ja. At en 3 timers tid skulle vi klare etterpå. Så da går dere under navnet lag 1. Nei, ikke skriv opp 3 timer. Nei, det er ikke 3 timer. 1 time og 45 minutter. Ja, 1 time og 45. Mm. Så säger ni alla hemligheter så jag kan få det på film så kan jag lyssna sen. Ja. Så att inte få. Nej, vi tror vi går för 2 timmar. Oj, jag kan se så högt. Då är vi igång med lördagens tur. Den är lite annorlunda än vi har prövat för. Jag ska prova på film, det är ganska bra, men då ska han då göra uppgaven. Den ena uppgaven består i och gör ett intervju av en tillfällig person. På när de kommer till Mellerud. Och den andra uppgaven består i att filma sig själv när man diskuterar ett dilemma från radioreception eller papaya. Man har fått med sig kort som består av dilemma. Sibengtsfors, där ska man diskutera dilemma och hensikt där är att ha någon mål. De har fått forbud mot att bruka mobiltelefon og Google Maps og sånne ting, det skal vi ikke forholde seg til i det hele tatt. Og da, når de da kjører fra hver sin kant, så er ambisjonen min å klare å være et eller annet sted der jeg får filmet med droner og få motorsykler som beveger seg gjennom det fantastiske Dalslandslandskapet. Hvis du liker det opplegget vi driver med nå, sørg for å gi oss en stor skittoklopp. Og så fortell kompisene dine om kanalen. Ønsket våre er å motivere deg som motorsyklist, eller blivende motorsyklist, til å bruke motorsykkel, til å være sammen med kameraterne, til å ha det et fantastisk opplegge som vi har, med å ikke alltid dra så jævlig lange turer, men å dra på turer som betyr noe for vennskap og motorinteresse, og det å henge sammen og lage seg noe friminutt i livet sitt. Og det er ambisjonen vår. Vi inspirerer nettopp deg til å gjøre akkurat som vi gjør. Ha det moro på sykkel! Hareide, første gutta foran meg. En person og feste det på film. Forklar intervjuobjektet at dere har en stor YouTube-kanal og still vedkommende minimum 3 spørsmål. Et lengre intervju gir bonus. Ja, bra. Ta med en 6-stykke når du møter nye folk og introduserer henne som kjæresten din. Ok. Introduserer hen. Hen som kjæresten min. Ok, det det ene dilemma. Hva er det andre kortet sier, Bjørn? Andre, ha kjønnslepper i stedet for vanlige lepper i ansiktet. Interessante greier å diskutere. Ja, det finns det et tredje kort? Nei. Nei. Håkan sjekker. Nei, det finns ikke et tredje kort. Nei.
Nei, går ikke greit. Nei. Bare godt. Men denne gangen i hvert fall, så dette blir jo jævlig interessant, det. Ja. Så vi har en YouTube-kanal som heter Biffen Chili. Og så i den så vurderer vi hvem av de syklene, for eksempel, synes du er penest. Hvem hadde passet deg? Jeg gjelder Harley Davidson. Ja, du gjør det. Ja. Hvem av de to Harley Davidsonene hadde du da? Ja, det finns ju tre faktiskt här du kan välja. Ja, jag ser den där också. Ja. vilken som är finast. Ja. Jag gillar ju egentligen den samma modell som Fonda hade i Easy Rider, en riktig chopper. Ja. Så att den längst bort med höga styret det ser ju roligast ut. Ja, den där duken där borta, ja. Den helt till vänster. Ja, just det. Ja, just det, ja. Kör du cykel själv eller? Nej, inte nu. Jag hade en Husqvarna silverbil. Okej. Okay. 175 kubik. Ja. Ja. Fortsatt jag vet ju vad Trygve skulle svara på det. Ja, det tror jag. Jag har ju det. Någon har det ju från förr. Ja, precis. Ja. Nej, alltså det är ju ganska grejt. Alltså det är väldigt mycket fint att få plastik idag. Jag vet ingenting om detta här självklart, men jag har sett på TV. Nissan kjønnsleppene, altså det mulig, så vidt jeg skjønner på stein, så gjelder sånne valg på livet. Ja. Det finnes en, jeg tenker en annen løsning, hva tenker du, Bjørn? Ja, den kan være påklett, kan bare være en sånn, du skal ta den helt inn den ut når du tar den ut. Det en påklett 6 og 5. Men hvis den ikke er opplåst, så kjøper du. Ja, det vil jeg tro. Ja. Ja, den er jo påklett da. Ja, ja. Altså, jeg tenker jo at det er lov å elske de materielle ting. Ja. Det er lov å være glad i pakker. Mm. Kanskje pakken vil være min store kjærlighet. Jeg har til og med gitt den navn. Jeg kan presentere den pakken. Ja. Men skal vi velge ett ut av dem, da? Nei? Ja, nei, vi må velge. Vi trenger ikke være enige. Vi kan godt være enige, men jeg tror jeg vil... Jeg gidder ikke få operert kjønnslepper i trynet, altså. Der går grensa. Men vi snakker jo om både indre og ytre, eller det er bare de ytre sånn... Nei, helt sikkert komplett, ja. Nei, altså, hvis du da finner en skikkelig bollmus, da. Tenk deg en skikkelig bollmus, og så setter du den rette veien, eller på tvers, så blir jo det på en måte som en halv skimpanse, da. Ja, bollemus er så, men akkurat det Bjørn nettopp sa, at da er du blitt et skikkelig tryne. Ja, ja. Det er heller ikke noe særlig charmerende. Men han har en baktanke med dette. Ja, men hvis du kan velge, da, hvis du liksom kan bare velge akkurat sånn mellom alle millioner, milliarder med kjønnsleppa, så ja, kanskje. Det finnes det kanskje noen diskret? Ja, det kanskje. Det finnes noen som kan... En stramme, enkle stramme. Ja, altså, jeg vil ikke ha det. Ta forbehold, hvis man kan velge det selv. Det er ikke bare bli tildelt, det er bare ikke. Ja, det er også Bjørn inne på en god løsning. Hvis det er lov å velge. Ja. Velge ut fra hvor diskret kan kjønnsløpper egentlig se ut. Ja. I verste fall må du ha helskjegg, da. Ja, det er det som må bli. Ja. Og hvis du ikke er det, så er det enda verre. Men hva velger dere? Det er også svaret. Da er vi ferdige med en gang dere har valgt. Ja. Da kan vi kjøre videre. Nei, altså... Ja. Når du møter nye folk, skal det gå... Altså, det er et problem, altså. Hvor mye er nye folk? Vi møter jo nye folk overalt vi er. Skal vi stå på gata og stoppe hver eneste du treffer, og så si at dette er kjæresten min? Altså, etter det... Ja, da velg da. Ja eller nei? Nå begynner problemet til å dra seg til her. Ja, nå må du velge. Ja, jeg velger, og da velger jeg å bo i skogen alene. Med sexduka. Med sexduka, det er mye bedre det enn å gå med drønn. Kan du gå med sånn munnbind da, hele tiden? Ja. Ikke sant? Under covid nå, så er det mange ja-mann. Jeg begynner plutselig å se flere løsninger rundt... Du har ikke hørt at covid er over. Kan du holde på det hele tiden? Ja. Hva velger du, Håkan? Kjønnslepper. Kjønnslepper, og du valgte 6-stykker. Nei, jeg tar plastikk, altså. Ja, hva velger du? Nei, jeg blir kjønnslepper på, ja. Jeg føler det er lettere å leve med det. Ja, det er litt. Ja. Da kan vi jo møte. Ja, da er vi straks ferdig. Hadde egentlig tenkt å velge sexduka jeg også, men jeg tror faktisk at det finnes diskret kjønnsløper. Jeg er sikker på at du kan ha det. Også er det mulighet for helskjegg, det har vi også sett der. Så til sammen så kanskje det er litt mer enkelt, så trenger vi ikke snakke mer om det. Og så blir jeg heller aldri kalt for feil uttrykk. We'll be right back.
Vi fikk gjort en veldig bra film. Jeg vet så... han Stein som er ansvarlig for hele opplegget her. Ja. Han elsker Fireball. Ja. Så det her er for å... Er det bestikkelse du tenker deg? Nei. Det her er av pur hjertevarme. Ja. Okay. Eller har sex, legges et opptak av det ut på Instagram. Eller penis i panna. Da er det da å ha penis i panna, ja. Det vil jo bli veldig vanskelig generelt når du skal i butikken og på jobb og sånn. Ja, du har en sånn penis som står. Henger jo og du runker jo ikke eller puler hele tiden. Så da går det an å ha et normalt liv og se normalt ut. Og så vet du at hver gang du har sex eller noen andre, så legges det ut på Instagram da. Ja. Da vil kanskje frekvensen gå litt ned. Ja, da kan du velge. Så da kan du justere hvis du runker en gang i uka da. Ja, i mørket. Ja. For da har du, det er ikke alle som har nattlys på kameraet. Ja. Hva synes du, Kedder? Jeg mener jo at det første alternativet, det er jo bedre da, det er jo ganske vanlig nå, ikke det? På TikTok og alt mulig rart. Du blir ikke sett på som veldig rar hvis du gjør det. Du kan snu positivt. Det er TikTok, man kanskje får masse følgere, man kan slutte å jobbe og heller få betalt. At de ser på at du har sex. Ja, ja, ja. Altså, det kan jo innkomstkilde, nytt sett å... Da kan du bli egentlig pornostjerne. Pornostjerne, ja. Altså, fore deg med billedlig skjønnhet. Ja, og det vil sikkert være veldig ubehagelig i starten. Ja. Men det lagt ut med etterhvert, så blir vi jo vant til ting. Ja, jeg tenker det også. Men det å bli vant til å gå ut med en penis i panna, det tenkte jeg på et jobbintervju, liksom. Altså, ja, hva heter... Oi, du har panna. Ja, jeg vet det. Jeg vet det. Det er noe kjedelig å gå i tusen. Hvem vil ansette en som har panna, liksom? Tvilsomt. Ja, du søker noe med sex da, som intervjuer, men du er jo eneste som... Nå, det kan vi ikke ha. Så da blir du arbeidsleder, og så blir du sannsynligvis ufør på grunn av det. Og så har du gående. Så er livet helt fucka, mens... Fordelen er hvis du da legger ut hver gang du klarer en kjapp her, eller du skal være så heldig å få deg til, så har du minst at du faktisk... Da kan du jo egentlig få sitt når du blir ansatt, da sånn, ja, det er deg, ja. Da er det jo... Det kan være positivt. Men hvis vi hadde slått dem sammen, at du... Hver gang du har sex med panna, så legges ut på Instagram, så at du... Ja. Men det er jo ikke et alternativ. For en jævla kraftig natte, da. Så det er jo hvis man tar den helt ut, og så nei, vi velger begge. Ja, og da står tenker jeg, så vi slår begge, og da blir det i hvert fall unik. Ja. For et liv, det blir det. Ja, det blir unik. Men skal vi gjøre det, eller? Ja, det blir to, og så kan du ha to stykker samtidig, for du antagelig så har du en nede og så en oppe. Ja, ja. Så da er det liksom lett å kjøre tri. Det gjelder bare... Da må du ha en køyeseng da. Så legger du en dame i underkøya, en i overkøya. Og så, men du kan jo ikke gjøre sånn samtidig, så da må det jo bli... Sånn, ja, sånn, ja. Og hvis du legger ut det på Instagram, da blir vi rik. Da er vi følgere. Men skal vi bli enige med det? Vi velger ikke en av dem, vi velger faktisk begge. Vi vil ha en k*** i panna,
og hver gang vi har sex eller runke, så legges ut på Instagram. Altså, der eller dem. Da blir det form for leikaring. Ja. Sånn. Smil, for nå går kamera. Altså, vi skal filme her. Nå skal vi lese opp den andre oppgaven. Du skal jo fråge deg tre fråge. Kommer du herfra? Ja. Hela ditt liv, mener du? Nei, Åsens bruk. Åsens bruk? Ja. Ok. Ja, det er jo fint. Der har vi bort en sveng nu. Ja. Och så sen, vad heter det? Ja, vad ska vi ta med för fråga? Har du jobbat på Åsens bruk? Pappersbruket. Okej. Och det är en liten speciell fråga här. Hur gammal är du? 75. Ja, då har du gjort det i arbetslivet nu. Ja, ja. Amen. Men du trivs här i ett lugnt ställe? Ja, ja. Är du nöjd? Jag måste få stille noen spørsmål. Ja. For hvis du är fra Åsens bruk, så blir jag ändå mer nyfiken. Vi har... Men det är nog så. Ja, nej men vi tackar dig så mycket. Ja, det var väldigt bra. Ha en bra dag. Alt gikk ærlig med droneskuddet der da, vet du. F***an, ass. Ja, det linea opp her, vet du. Skulle liksom drona fly... Skulle fly nedover der, og så skulle den følge på nedover. Nedover, liksom følge på i svingen. Og så hører jeg dem for sent, for helsike, se! Så klarer jeg å få drona i lufta, men hva glemmer jeg da? Jo, glemmer jeg å trykke på ta opp! Husk å ta opp! Hva synes dere? Det var en fantastisk rute. Ja. Helt nydelig. Det var... Den dere fikk kjørt der på baksiden her av vattnet. Jettefint. Den var fin. Og jeg kjørte ikke, jeg trodde alle kjørte... Nei, de kan ikke lese kart, dem selv. Men dere dro hovedveien til Bengtsfors. Ja. Det skulle ikke dere. Dere skulle, nei. Du sto jo der og filmet, du. Så det må jo ha vært den veien. Der jeg sto og filmet. Ja. Der skulle dere ha svingt av enten der eller neste avkjøringa. Over jernbaneskinnene så kommer en syklist imot, en kvinnelig syklist. Med klikkpedaler selvfølgelig da. Og når vi kommer rundt der og skal over, så stopper hun. Og så får hun ikke løst pedalene. Så vi går på snøra, så vi må stoppe og hjelpe hun, og vi brukte sikkert 5-10 minutter på det. Så vi burde få fratrekk på tida. Så får vi bare latter tilbake. Vi får bare latter tilbake. Glemt å trykke på knappen for å ta opp. Ja. Å fy faen. Nei, så bare, nei! Så fikk jeg ikke noe med film. Det ble ingenting av det film.